Da skal vi ha et lite kurs i hvordan man bruker Mac-en i klasserommet. Her har vi altså en Mac, og her har vi et klasserom. Og der oppe en projektor. Den vesentlig i den sammenhengen. Ja, vi starter med å velge der vi skal vise bildet. Du har ofte to valg i klasserom, enten det rett eller tavle. Hvis jeg nå da velger å bruke lerret, så velger du den inngangen du skal ha, eller utgangen om du vil. Og jeg anbefaler HDMI, som er denne avlange kontakten her, og som har en overgang som vi bruker på Mac da. Da trykker du altså på HDMI. Begynn med å trykke på HDMI. Da går lerretet ned. Og vi venter litt med å koble til Mac-en. Mens lerretet går ned, så kan du i mellomtiden skru på høyttaleren. Hvis du skal ha lyd, da. Det ikke alle som skal ha lyd på det du viser. Men da skru på. Når det gjelder lyset, så det jo mange som ønsker å ha det mørkt rom, slik at bildet vises best mulig. Og da skru du lyset av på hver enkelt, eller bare lyset av på det delen som nærmest lerretet. Nå har det kommet opp et blått bilde på lerretet. Det betyr at systemet i søkemodus. Da kan du åpne Mac-en din. Skrive passord kan være greit å gjøre. Nå venter jeg på at dette bildet skal åpne seg. Og så skriver jeg inn passordet. Det var hva jeg håper ikke du så det. Og så kobler du til denne inngangen. Jeg passer kun ett sted, og det her. Og da finner den bildet ganske fort. Det går opp av noen sekunder. Der det opp og går. Og da du klar til å spille. Hvis det viser seg at du ikke har noe bilde der, men bare et tomt skrivebord, så har du antageligvis da delt Mac-en i to skjermer. Og mange liker jo godt det. Hvis du vil fortsette med det, så må du dra det bildet du skal bruke over i projektorvisningen. Hvis du vil ha det samme på din Mac som på lerretet, så går du da på skrivebord, gå inn i systemvalg først, klikk på det, og så går du inn på skjermer, velger skjermer, klikker på det, og da skal det komme opp en dialogrute som heter organisering. Du klikker på organisering, og så krysser du av for like skjermer. Nå var det jo like skjermer her da, men hvis ikke så hadde du krysset det, og så hadde det blitt like skjermer. Og så kan du bare velge og command Q for å gå ut av systemvalg, og da har du likt bildet på begge skjermer. Og lyden da, den har vi allerede skrudd på her, det husker du, og da kobler du bare til med denne mini-jack-kabelen inn i ikonet der det er bildet av hovedtelefonen. Hvis du synes det er litt for lite lyd, så kan du gå opp her. En måte å unngå å få den froskelyden, eller hva du nå har stilt inn deg, så kan du holde inne tilvalg og trykke på volym. Det er litt vanskelig når jeg holder mobiltelefonen, men derfor unngår du å få denne lyden. Hvis du har enda mer lyd fra høytaleren, så velger du volym pluss her. Kan du se der? Det går opp. Nå skulle det være bra med volym. Det skal ikke bli for sterkt. Da skal alt spille og gå sånn som en lærer i en moderne datatid har behov for. Når du så ferdig og skal avslutte leksjonen, så starter vi med å trykke på avslutt. Trykker avslutt. Da går lerretet ned. Piper litt, men det får så være. Og så kan du da skru av høytaleren. Husk det, mange glemmer det. Irriterende. Skru også av lyset. Det går ikke av i alle klasserom. Og her trenger du ikke egentlig å vente til avsluttet har sluttet å blinke. Her kan du bare lokke igjen Mac-en og trekke ut tilkoblinger. Og da du ferdig. Hvis det nå skulle vise seg at systemet ikke har skrudd seg av, at i hvert fall videoprojektoren fortsatt lyser, så faktisk det enkleste, i stedet for å starte opp hele systemet på nytt igjen, det enkleste å bevege seg opp. Når jeg klarer det med mobilen i ene hånda, og bare sprette opp en pult,
Og så trykker du på avslutknappen som blinker deg. Først en gang, og så en gang til. Og da skrur du av projektoren manuelt. Ok, lykke til. Dette skal gå bra.